er dypt nede her, Georgien, og han sliter. Når Ali drar på med hukka sine. Det tar tungt i. Høyre som kommer rundt der oppe gang. Der må Georgien ned i kanvasbokser. Så her er ikke fasiten gitt i det hele tatt. Mør fra Ali Sroos, han treffer godt der. Et av de aller beste slagene. Kommer også Georgien med en lang huk. Litt enkel boks i det han gjør her. Er ikke lett å treffe en journeyman som Georgi Karslatsi, som satser helt inn.